Martin Nykänens familie har takket nei til en begravelse på statens bekostning. Den finske skilegendens nærmeste ønsker selv å ta seg av gravferden. Torsdag ble det tatt til orde for at staten skulle betale Nykänens begravelse. Det vil i så fall være første gang på 30 år at en idrettsutøver ble vist den æren. Senere samme dag sier kultur- og idrettsminister Sampo Terho at dette likevel ikke er aktuelt, skriver Dagbladet. Jeg har snakket med Martin Nykänens nære pårørende. Etter å ha vurdert det, har de bedt meg om å informere at de ønsker å holde begravelsen i familien, uten en statlig seremoni. Jeg håper de får styrke i sorgarbeidet. Mattis prestasjoner vil bli hedret på andre måter, skriver ministeren på Twitter. Nykänen, som hadde enorm suksess i hoppbakken på 1980-tallet, døde mandag. 55 år gammel hopplegenden vant 4 OL-gull, 3 av dem i Calgary 1988, og 5 VM-gull, mens han i verdenscupen vant 46 enkeltrenn og tok 4 sammenlagtseirer. I sesongene 1982-83 og 1987-88 gikk han også til topps i den tysk-østerrikske hoppuka. I 1985 og 1988 ble Nykänen kåret til årets idrettsutøver i Finland. Med sin enorme suksess blir han regnet som en av de aller største i hoppsporten.